Has had a good evening so far? This is the first time we're going to be performing with Mr. Alexander Rybak. We haven't actually rehearsed either with him, so it might go horribly wrong. You rehearsed, that's good. So at least one person's rehearsed. Fint og flott å være med på dette arrangementet. Vi synes det veldig, veldig bra. Og vi håper at så mange av dere som mulig har mulighet til å støtte opp og hjelpe de som trenger oss. Det jo så mange nordmenn som har tilknytning til Pakistan og venner og familie som trenger oss. Og nå vi klare med en sang som heter Everytime. Feel free to sing along if you like the words. If you don't, try to sing along as well. You.